Hei alle sammen, dette videoserien Norske sjakkprofiler. Og i dag så det Johan Sebastian Kristiansen, Fartsfantome, sin tur. Han stjal overskriftene da han vant 9, tror jeg, veldig mange partier på rad i VM for lynsjakk 2016. Men han kan mer enn å spille lynsjakk, og nå så skal vi se på et parti fra EM for landslag 2017. Jeg satt to bett ved siden av han da vi spilte første runde mot Israel, og han slo Emil Sutovski, en av Israels absolutt beste spillere. Og det var første steg på ferden mot at Johan Sebastian tok sitt første stormesternapp, som da et av de tre napp man må ta for å få stormestertittelen. Så vi skal se på dette partiet, Johan Sebastian med svart, og han spiller spansk åpning. Og det enkelt og greit en av verdens aller beste åpninger. Og jeg har sagt dette ofte, men jeg sier det igjen. Det derfor spansk har blitt spilt i flere hundre år. Det fordi at det har stått tidens tann. Det som litt uvanlig dette trekket, D6. Det kalles Steinitz-varianten, og det spilles ikke så mye nå til dags. Men, som navnet antyder, det ble spilt av Steinitz. Og han var jo en av de store på begynnelsen av 1800-tallet. Så dette gamle saker. Sutovski velger å gi bort røperen sin. Og hva får han i bytte for det? Jo, han får dobbeltbønner. Svart pådrer seg dobbeltbønner, og hvit håper da å angripe disse. Vi sporer litt frem. D4, støt i sentrum. Bytte. Hesten angriper inn mot sentrum, og her spiller Sutovski E5. Prøver å åpne opp stillingen, prøver å bytte av flere bønder. Det et interessant element, fordi at vanligvis så det sånn at den som har to løpere, den som ønsker at stillingen skal åpne seg opp, sånn at løperne får diagonaler å kjøre på. Men her så sier Sutovski at jeg fornøyd så lenge jeg klarer å bytte av denne bonden på D6. Så akkurat nå så har svart på en måte en bondegruppe med denne bonden på C7, D6 og C5. Og de passer på hverandre. Vi ser at C7-bonden passer D6-bonden som passer C5-bonden. Så de har en på en måte forsvarsstrategi seg imellom. Men Sutovski ønsker her å bytte av den bonden og sier at jo da, jeg villig til å åpne stillingen mot at du gir bort den bonden som beskyttet C5. Så nå sitter svart igjen med tre isolerte bønder på dronningfløyen. Det altså da tre bønder som ikke kan forsvares av andre bønder. Og det ja, spør du meg, så det stygt. Jeg ganske klassisk. Jeg veldig opptatt av bondestruktur, og jeg synes at å spille på en sånn måte med svart, det ikke veldig pent. Men så finnes det også noen dynamiske spillere, og Johan Sebastian definitivt en av dem. Og han ser jo at bondestrukturen ødelagt, men han sier at jo da, men se på resten av brikkene. Jeg får de andre brikkene godt i gang, og jeg har en veldig fin røper som går på hvite felt, og som ikke har noen motpart i hvits reir. Så den kan kontrollere mange hvite felter uten motstand fra hvit. Springer AT. Her ser vi strategien til Sutovski. Han sikter seg inn mot C4-feltet, og det også da et felt som ikke kan angripes av noen av svarts bønder. Så det da det vi vil kalle et hull eller en utpost for en hvit brikke. Røper D6 fra Johan Sebastian, turer springeren, springer C4,
og så springer D7. Så her ser vi at Johan Sebastian prøver å bytte vekk disse to hestene som står på en måte og passer på hverandre. Han prøver å bytte vekk en av sine hester, og dermed også få kontroll over særlig dette C4-feltet. Det et felt han ønsker å ta kontroll over. Og det lyktes, fordi Sutovski ga en sjakk, kongen til siden, den hesten på C4-feltet er truet, så da må vi flytte videre for å beskytte den, og så kommer springer E5. Nok en gang angriper disse brikkene som dekker C4-feltet. Og her, hvis Sutovski hadde byttet av disse hestene, så se på disse løperne. Jo, bondestrukturen til svart er dårlig, men disse løperne siksakker nedover brettet og står veldig, veldig godt plassert, og det er viktigere enn bondestrukturen i denne stillingen. Så derfor valgte Sutovski å bytte av hest mot løper, og da får vi en ny type stilling. Så her har vi en situasjon. Ja, la oss gå ut med løperen. Ranjokade spilte Sutovski. F6 støtter opp om hesten, og så tårn D2. Her har vi en situasjon hvor svart har en D-bonde, mens hvit har en B-bonde. Så svart sin bonde er nærmere sentrum, så det er fordel svart. Men hvit sin bonde er en del av en bondegruppe. Så vi sier at hvit har her en bondeøy, mens svart har to bondeøyer. Dette teller som en bondeøy, og dette teller som en bondeøy. Så en bondeøy, det er at bøndene står på linjene ved siden av hverandre. Og det er viktig, fordi at da kan de beskytte hverandre. Og så i tillegg så skal vi legge merke til at vi tar en veldig grei plan her om å angripe denne bonden på D6. Så Johan Sebastian, han setter tårnet i forsvarsmodus, hvit angriper, og her er det et interessant element fra Johan Sebastian. Han spiller H5, og det kan være viktig i sjakk, at når vi på en måte har kontroll, bonden på D6 var truet, nå er han beskyttet, hesten er beskyttet, kongen står fint og også beskytter den viktige bonden. Hva skal man gjøre videre da? Jo, da er det veldig ofte lurt å prøve å kapre terreng. Og hvis hvit nå hadde gjort bare et tunnetrekk her på kanten, så hadde svart tatt voldsom kontroll her med å kjøre fremover med brikkene sine og virkelig tatt kontroll på kongeføyen. Så derfor så er det viktig at man er parat hele tiden, og Sutovski svarer med samme mynt. Han også prøver å ta terreng, kontroll over den siden av brettet hvor det tilsynelatende ikke skjer noe, men det er bare viktig at du støter mot motstanderen, sånn at ikke motstanderen får frihet til å bare gjøre hva man vil. Johan Sebastian også ser ut til å ha en plan om å doble i D-linjen, men etter C3 så viste det seg at det var ikke bare dobling som var mulig. Han spiller tårnet helt over til B8. Og her er planen rett og slett at nå denne hesten ute på kanten, den har mangel på felter. Så dette C3-trekket fra Sutovski var egentlig en tabbe. Fordi at da ble det vanskelig for denne hesten å komme tilbake i spill. Hvis eieren spiller A4, det er for å hindre at det svarte tårnet kan komme til B5 og true hvits hest. Og nå spiller Johan Sebastian enda et fint trekk, bonden frem til C4. Og jeg må innrømme at da jeg satt og så på dette partiet, underveis så skjønte jeg ingenting av hva som foregikk. Jeg trodde at hvit sto ganske godt.
Fordi at jeg jo den typen spiller som setter pris på en bondestruktur, og jeg så at Johan Sebastian rett ut av åpningen hadde en dårlig bondestruktur. Jeg synes fortsatt at her så var det hvit med tårnene sine og løperen som presset i stillingen, men jeg totalt feilvurderte. Her var det Johan Sebastian som hadde en god vurdering av av dynamikk i stillingen, ikke sant? Han var ikke så opptatt av bondestrukturen, han var mer opptatt av hvor han kunne få plassert brikkene sine, takket være kanskje bondestrukturen. Så han har en fin hest her på E5, og nå ser han muligheten for at den kan få et enda bedre felt ved å hoppe inn til D3. Og jeg tenkte at Sutowski var smart her, spilte svinger tårn D4, med planen om å offre et tårn på den hesten. Og selv her så tenkte jeg at dette her ser ganske smart ut for Sutowski. Den bonden her, sannsynligvis så kan hvit vinne den når som helst, blant annet ved å ta den med en gang. Men det også noen motiver med denne løperen som peker nedover mot kongen og tårnet og i det hele tatt. Sutowski valgte å spille C4, og her er det viktigste trekket i hele partiet kommer. Og det er Johan Sebastian som timer helt perfekt G5. Og dette trekket ville kanskje ikke vært så effektivt hvis han ikke hadde gjort forarbeidet med å prøve å ta terreng borte på kongeføyen. Dette er et bondeoffer. Det er rett og slett bare en måte å få dronningen, røperen mener jeg, vekk fra denne diagonalen. Så han gir bort den bonden, men så, han har jo svart, Johan Sebastian, har to tårn, hvit har ett tårn. Og hva er det tårn er gode på? Jo, det er åpne filer, åpne linjer, og her har han jo skapt masse åpne linjer for tårnene sine. Og etter tårn G8, hvis en røperen flytter, så ryker bonden her nede på G2. Så det går jo ikke. Så Sutowski spiller bonden frem til F4, men nå faktisk denne røperen her ute av spill. Den står på en veldig fin diagonal, og den dekket av en bonde. Så til synelatende så denne røperen veldig fin. Men faktum at det jo ingen svarte brikker på denne diagonalen. Det ingen svarte brikker som kan trues. Røperen kan ikke komme tilbake rundt med i spill. Så dette faktisk en krisesituasjon for hvit, hvor både røperen på G5 og springeren på A5, selv om de står rimelig trygt plassert inne på motstanderens halvdel, så det veldig begrenset med hva de bidrar, fordi at de klarer ikke å angripe noen av svarts brikker. Så nå tok Johan Sebastian og beskyttet kronjuvelen i stillingen, denne bonden på D3. Denne bonden Sutowski ventet med å ta i stad, og det straffer seg. Fordi at etter en liten repetisjon i tidsnøden, så går Johan Sebastian ut av den, finner ut at dette partiet her, det kan jeg vinne. Og det også veldig fint å se hvordan han nå får tårnet på en åpen linje. Hele tiden så klarer han å demonstrere fordelen med et tårn kontra en hest. Det var jo at Sutowski ga bort det tårnet med vilje, men han feilvurderte situasjonen som ville oppstå. Og Johan Sebastian klarer å skape situasjoner der tårnet viser sin styrke. Tårnet kommer ned, gir en sjakk. Litt frem og tilbake med røperen, men vi kommer til denne situasjonen hvor tårnet har kommet seg inn bak hvits bønder, og den har et dobbeltangrep både på B2-bonden og G2-bonden. Så Johan Sebastian, fra han fikk den fordelen i partiet, så har han spilt veldig nøyaktig til at han først nå får gommet i seg en bonde på B2, men også nå at hvit bare går frem og tilbake. Hvit innser at det ikke noe jeg klarer å gjøre offensivt. Jeg må bare
ta det med ro og håpe at han svart ikke finner noen måte å bryte gjennom på. Og da var det interessant å se Johan Sebastian med konge B8. Han håper å få tårnet, det andre tårnet med i spill ved å flytte kongen sin. Springer A5 skal da hindre at svarts tårn kommer med, men da har svingeren gitt fra seg en annen av sine hovedoppgaver, nemlig å stoppe svarts farlige bonde fra å bli ny dronning. Og etter konge B3, konge C7, så var det en håpløs situasjon for hvit. Og her er det viktig å legge merke til at den lille kombinasjonen tårn tar F5, hvis svart nå spiller tårn, tar det tårnet tilbake, så ryker tårnet, og så ryker bonden. Men du kan også legge inn D1 og få en ny dronning. Gi bort tårnet, men i samarbeid så kommer dette tårnet og den dronningen til å klare å sette sjakk matt. Så det var også et håpløst forsøk for svart, for hvit. I stedet for så prøvde Sutowski å forvirre med bonden frem til C5, men det var ikke så veldig mye forvirring, fordi at den bonden bare slått ut, truer tårnet og truer hesten. Så når Sutowski slo ut på D2, så røyk hesten, og svart sitter med et tårn over, og da var det bare for Sutowski å gi opp partiet. Og dette partiet var ikke viktig bare fordi at Johan Sebastian slo en fryktelig god spiller med svart. Det var også det siste partiet i matchen mellom Israel og Norge, og stillingen var 2-1 til Israel, og med denne seieren så utringnet Norge matchen, et Norge uten Magnus Carlsen, så et norsk B-lag som spilte uavgjort mot femte rangerte Israel. Så det var den beste enkeltmatchen Norge hadde i mesterskapet. Mye takket være da Johan Sebastian Kristiansen, fartsfantomet, som tok sin beste seier noensinne med de svarte brikkene. Jeg håper dere vil se flere norske sjakkprofil-videoer her på YouTube. Og til den gang, ha det godt.